Haram-konferansen 2019 er over. Hvordan er dagen vært for arrangøren? Dagen har vært veldig hektisk, men jeg tror for publikum som har vært der, har den vært givende. Og tilbakemeldingene så langt er veldig bra, både på program, foredragsholdere og rammene rundt konferansen. Ja, og bærekraft har vært tema. Ja. Bærekraft, altså vi tar utgangspunkt i FNs bærekraftsmål, så gir altså retningslinjene nasjonalt og internasjonalt, og vi prøver å sette sammen programmet slik at vi angriper da en problemstilling fra flere hold. Og i dag har vi fått internasjonale impulser, vi har fått nasjonale impulser, og ikke minst fra næringsministeren hva regjeringen legger opp til. Og det er litt av den røde tråden vi ønsker i Haramskonferansen, og det føler jeg vi har fått til i dag.